Du lytter til fanbanden. Skal vi ikke være dus? Langa la leila, la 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 la. I symfoni. Velkommen, velkommen til Storodd. Og egglikøren, den er innenbords. Er vi på? Ja, vi kjører. Olsenbanden 14, The Resurrection, part 1. Jeg har en plan. Er det farlig? Nei, steng av, du har kjell. Jeg mener, det er vanskelig. Stans, stans, i kongens land. Er ikke troende? Ti stille litt nå. Er vi blitt millionære? Og vi gjør som vi pleier, for da kan det ikke noe gå galt. Med Knut Foss, Torgeir Regna og Johannes Slettedal. Hei og takk for at du lytter. Så var det altså søndag igjen, og det er jo med et visst vemo da at vi spiller inn denne podcast-episoden, for i dag så skal Torgeir, Knut og jeg ta dere gjennom det som skulle sette punktum for en filmserie som på premieretidspunktet fylte 30 år. Året det er 1999, det er 15 år siden forrige film. Hva har skjedd siden 1984, Knut og Torgeir? Ja, altså, vi var jo inne på forrige gang at det gikk nedover med teamfilm, og det fortsatte jo, kan jo si, hvis vi spoler tilbake til 1984 da, så gikk jo Knut Bovim ut av teamfilm i 84, over til kommunens filmsentral, der han jobbet de neste 15 årene med å ordne med distribusjon av Disney-filmer og diverse. Det ble ikke så mye filmproduksjon da. Han la ut av drift da. Det var liksom det siste han gjorde. Ja, stemmer. Det var via kommunens filmsentral faktisk. Ja, de manglet film å distribuere, så derfor lagde de bare en film selv. Et kammerspill litt likt den skulle dukke opp flere lik. Ja, det var lenge. En farse som egentlig var tatt rett ut fra scenen, egentlig. Ja. Mm. Med Pål Bang Hansen. Nei, ikke Pål Bang Hansen. Med Pål. Det var veldig gøy å se. Nei, men som vi nevnte i Bass-episoden, så var jo Pål Johannesen med bak kamera på den, og Arve var med foran. Ulla var innom der, Solfrid Heier. Ja, Simonsen også. Ja, stemmer. Men er ute av drift den eneste filmen som har kommet fra teamfilm etter 1984? Ja, det var ikke teamfilm som lagde det. Nei, det var ikke teamfilm det heller selvfølgelig, nei. Men hvem har teamfilm laget andre filmer etter Olsenmannen, var ikke det? Det begynte, jeg tror du ikke produserte så veldig, de ble mer produsenter, mer enn det, altså, de var jo produsenter hele tiden. Men du tok ikke av distribusjon og ja, den slags. Ja, mer av det enn å liksom produsere det selv da, på en måte. Ja, ok, og hvilke filmer snakker vi om da? Altså, da kan vi jo pense over i hva skuespilleren gjorde etter Olsenbanden, fordi at Aud Schønemann gjorde jo stort i flere roller, deriblant i Fredrikssons fabrikk. Ja. Og det ble jo en såpass suksess at de ville lage en spillefilm, og det var Teamfilms siste produksjon. Ja, for det ble ikke en suksess, vil jeg merke. Nei. Selv om serien var en stor suksess, så var filmen kanskje, de hadde vel hoppet på litt større kinotall da. Ja. Så det var den siste Teamfilm-produksjonen, som du sier, og det var jo Mattis Mathisen som da styrte showet, og det ble nedlagt rett og slett etter det. Så i 1994 var det siste året med, og det hadde jo holdt på i ganske mange år da. Ja, ja, absolutt. Hvor mange blir det? Fra 62? Ja, ja. Cirka, ja, vi klarer å telle alle filmene, 30. Men det er blitt mange filmer uten tvil. Ja, 44 tror jeg. Så må vi jo også nevne Arve og Sverre. Altså Arve var jo, som vi snakket om i forrige episode, også lei av Egon Olsen i den formen at han ikke fikk noen andre rolle. Mm. Og der fikk han jo en slags resurrection, kan man jo si, i mot i brøstet. Ja, virkelig. Det startet i 1992, og det fortsatte han med i 6 år. Ja, stemmer det. Og, full fart i den produksjonen. De holdt jo på, lagde jo en episode i uka. Ja. Så det var jo og fikk godt betalt. På det meste så var det 30-40 tusen per episode. Ser du det? Ja, virkelig. Ja, men det var big business på 90-tallet. Norges første ordentlige sitcom. Mm. Det har jo ikke vært noe lignende før eller etter, anten det som kom etterpå med, med som Tore lagde det, Tore igjen. Og Sverre Holm også. Han fikk jo sin rolle i NRK-serien Sesam Stasjon som O. Tidemann, og der var også spilt inn 77 episoder. Wow. Så de fikk absolutt noen nye signaturroller, og det er litt godt å kjenne på når vi da vet at de ble litt sånn lei av karakterene og litt låst i de. Jeg tenkte også, siden vi nå er i julekalenderverden, siden det er jo advent og sånn, så opptrer jo både Arve Oppsal og Sverre Holm og Harald Heide Steen Junior i hver sin julekalendere. Arve Oppsal som The Good Gammel Nok i Good Old Gammel Nok. Ja, i en julekalender. Sverre Holm som jul på Sesam Stasjon. Ja. Harald Heide Steen Junior
i Amalies jul. Stemmer det. Nissefar. Ja. Forløperen til Jul i Blåfjell. Så hvis du har noen hint av Olsmannens ja, gode ånder, så er det, kan du se de feriene. Og så er det jo to skuespillere, to sentrale skuespillere fra 1984 som vi ikke har nevnt her. Karsten Byring og Sverre Vilberg, de ja. Har jo gått bort i mellomtiden. Hva kan vi si om det? Karsten fikk kreft en alder av 72 år i 1990. Han hadde et intervju i Se og Hør, hvor han så ganske dårlig ut, altså. Da gikk han på cellegift, og utgangspunktet var at han hadde så vondt i benet, så han hadde gått til legen og spurt hva som feilte den, og da fant ut han hadde lungekreft. Oi. Ja. Og etter det så gikk det superfort. Så han døde jo 6. april 1990. Faktisk på samme sykehus som Arve Oppsal lå også, syk. Altså han lå jo bare rommet ved siden av. Oi, samtidig. Så, ja. Men du nevnte det Se og Hør-intervjuet, og da sier han jo at det er vel røykinga som er skylda, så nå har han gått ifra å røyke vanlig Teddy til å røyke Teddy Filter. Ja, humor har det galgen, humor helt på sist. Men ja, Sverre Vilberg også, var jo, han var jo egentlig mye yngre også, han var jo bare 66 år da han døde, og han... Han spilte jo i en Mot i brøst-episode, han spilte i to i serien, i to episoder, og ja. Da spilte han alltid lege, ja. Og i den siste episoden han spilte i, når den var spilt inn, så gikk det bare noen få dager, så gikk han bort. Så når du det? Ja, så når du oi. Ser den episoden, så har de en sånn tekstplakat i starten der det står «Til minne om vår kjære kollega Sverre Vilberg». Men selv om vi har mistet to sentrale skuespillere, så var det duket for at Olsenbanden skulle gjenoppstå, ja. Da ikke i Team Film sin ånd. Det er jo et nytt selskap som ikke har laget spillefilmer før, nemlig Nordisk Film. Nordisk Film i Norge, ja. Det er det jeg tenker på. Og Stein Roger Bull er stikkord for at Olsenbandens siste stikk kunne komme på kinolerretet. Ja, for danskene var jo igjen først ute her. De hadde laget en liten reklamefilm på midten av 90-tallet, der skuespilleren vendte tilbake i sine roller. En reklame for noe sånn sparekjøleskap med sånn med lav strømforbruk. Og der levde jo alle også, vel å merke. Ja, det skal jo sies. Ja. Og da tente de på ideen om å lage en reunion-film. Ja. Og det fikk de satt i gang med noen få år etterpå. Den reisen det ble, den innspillingsreisen, den er veldig interessant og overmodig. Det ligger en dokumentar ute på YouTube som jeg anbefaler å se, for her gikk rett og slett både skuespiller Paul Bundgaard, som spilte Kjell, og regissøren, altså ikke Erik Balling, men han som var satt inn som regissør, begge to gikk bort under produksjonen. I tillegg til det døde en birolle som het Benny Hansen, som tydeligvis var kjent for å være en birollekarakter nesten i alle Osman-filmer, og Bjørn Watt-Bolsen, som vi har snakket om tidligere. Ja. Han rakk å bli ferdig med innspillingen, men han rakk ikke å se premieren før han også døde, så det var fire dødsfall i den innspillingen der. Og dette førte jo til at det er jo en nok så sånn bruket fortelling, er det ikke man sier? Altså en bruk, fordi i Danmark så anser man ikke den som en god Olsenmann-film, fordi det, de ble presset til å fullføre den, fordi det var tyske interesse i denne filmproduksjonen. Ja. Det var tyske penger inne i det, fordi de er jo så store i Tyskland, og der kom det inn noen penger derifra, så de måtte fullføre den. Det ble en stand-in for Kjell, og det ble et nok så rotete manuskript. Det originale manuskriptet, det gikk bort, samtidig med skuespilleren. Ja. Men dette manuskriptet, det dukket i store deler av det dukket opp igjen i den norske. Ja, ja. Og jeg vil se, jeg bare skyte inn det at når jeg gikk inn på Wikipedia for å søke om de danske Olsenmann-filmene, så står Olsenmannens siste stikk registrert som ikke en del av originalserien. Det er såpass. Det er en utforstående film. Altså, de vil ikke ha noe med den å gjøre. Nei. Derfor så vil jeg si at den norske filmen kanskje ble en større suksess, da. Ja, de lander det bedre. Og til og med danske fans har sagt at den norske filmen endte bedre enn den danske. Den eneste filmen danskene til gode ser bedre enn sine egne. Men du var inne på Sten Roger Bull, for han er en sentral, en sentral skikkelse i dette, i oppspillet til denne comeback-filmen. Ja, for han var jo på en sånn der, jeg skal bare si, et kursing eller sånt nede i Danmark da, for det er jo et slags søsterselskap med den danske Nordisk Film.
Ja, det, altså det norske. Ja. Og da kom han over det danske manuskriptet. En fysisk kopi. En fysisk kopi. Og han tenkte at dæven, den må vi lure med oss. Altså, på dette tidspunktet så levde jo Olsenbanden i beste velgående. Ja, det, altså meg og Torgeir, vi har jo vokst opp med Olsenbanden på TV på 90-tallet, og det var jo en kjempesuksess. Ja, ja. Mm. Så han var så lur, og stjal faktisk rett ut. Han stjal med seg dette kopiet, denne kopien av det manuskriptet, hjem til Norge. Og han gikk inn til og søkte penger og skaffa avtale med skuespillere og regissører og produksjonsselskap før danskene fikk nys om det. Så når de først, og de hadde søkt støtte også, så når de endelig fikk vite at hei faen, de hadde tatt manuset, så var jo alt på gli. Ja, og da kunne de ikke si nei. Nei, de kunne nesten ikke si nei. Og da ble det gjort en avtale om å lage, jeg mener på det var 9 nordisk filmproduksjoner i Norge. Så dette var egentlig starten som gjorde at vi fikk filmer som Ulvesommer, mener jeg på, i den, ja, i den pakka der. Olsenmann Junior. Olsenmann Junior, Uno og Issat og disse her lå på, ja, det nordisk film. Så dette var egentlig starten på et norsk filmeventyr, som da Olsenmann var et startskudd for. Ja, det startet med Olsenbandens siste stikk. I 1998 så startet opptakene. Da var Sverre Holm blitt 67 år, Aud Schønevann 77 og Arve 78. De var klar for å sette et endelig punktum for Olsenbandeserien. Og Knut, du skal få lov til å ta lytterne våre gjennom handlingen. En rød koffert med påskriften Vandenberg dukker opp i Norge til departementsråd Hallandsens fortvilelse. Destruert for lengst, brent for flere måneder siden, og likevel så dukker de altså opp. Det er umulig, sier Pertent. Vandenberg-mappene, jeg tror ikke jeg er helt med. Ja, vær glad for det, de unge mann. Men jeg kan si såpass at de inneholder opplysninger av den aller største følsomhet. Samtidig gjester Egon Olsen et TV-program, noe som vekker oppmerksomheten til Benny, Harry og Valborg. Men Egon! Nei, han blir med. Du ute! Dermed er banden samlet igjen, og den røde kofferten i ny utgave blir attermålet en siste gang. Jeg har en plan. Hele Max Egon. Jeg har nettopp sett Egon Olsen. Og ikke si at jeg fantaserer. Jeg er blitt lurt, og det finner jeg meg ikke i. Å nei, Egon, ikke nå igjen. Alt er timet og tilrettelagt, og denne gangen så kan de ikke slå feil. Ja, og det som er litt gøy er jo at denne filmen her har slått Flåklypa Grand Prix, nemlig. Oi. I løpet av første åpningshelg så ble filmen sett av 81 000 nordmenn og omsatte for 3,9 millioner. Det er jo ganske artig. Altså det var jo genialt av de å lage en siste Olsenmann-film, som sagt, når det var så populært på det tidspunktet. Det var jo det. Ja, det var jo også på rett tidspunkt da, altså 30 år, og de kunne ikke vente 40, for da var det ingen av dem som levde faktisk, så... Ja. Så det var en perfekt tid. Ja, filmen den omsatte for 15 millioner, knappe 15 millioner, og fikk 7,5 millioner i offentlig støtte. Så det er jo et fellestrekk ved denne og første film. Ja. Ja, for den første filmen fikk jo faktisk støtte. Det er jo noe som egentlig ikke har kommet fram, men det står i boka. Ja, 100 000 var det ikke det den fikk støtte? Ja, vi fant plutselig et avisoppslag der det sto. Og så ble vi litt sånn, oi, ja, der skriver vi om historien. Ja. Men det å lage denne filmen og at den kunne omsette for så mye som den gjorde, det kostet. Arve, han ble jo operert 3 ganger før innspillingen startet, og også 2 dager rett etter at innspillingen var ferdig. Sånn intuitivt, hva tenker dere på når dere tenker på Olsenbandens siste stikk? Hva er liksom første tanke? Det er jo en spesiell film. Et verdig gjensyn. Det er jo vemod, tenker jeg. Altså, ja, det er jo vemodig. Det er jo liksom, det er som å se bestefar gjøre sitt siste jobb på en måte, før han setter seg ned i godstolen og forsvinner til slutt. Ja. Ja, nå skal ikke jeg gå inn i anmeldelsen, men altså, da den filmen kom og jeg så han, så var det litt sånn, her passer ikke Olsenbanden inn, fordi at de skal jo være på 70-tallet på en måte. Mm. Jeg synes ikke de passer inn i nåtida. Mm. Når det er sagt, når jeg ser den i dag, så er jo 90-tallet nå 20 år siden, og ja, jeg synes den da eldes med verdighet, ja. Ja. Når det er sagt. Ja, og så er det noe med det at nå er jo disse skuespillerne borte.
Ja. Mm. Og det gir en litt annen tilnærming til filmen enn hva den kanskje gjorde i 1999. For da var det på en måte, åh, skal de bruke de gamle skuespillerne der? Men nå er det, åh, husker de de? Ja. Det er litt mer der. Ja. Ja, det er nostalgi på høyt nivå. Ja, og så vil jeg skyte inn at jeg tror ikke, jeg har tenkt litt på dette her, var det noen sånn ordentlige comeback-filmer, sånn verden over i Hollywood, sånn på den tida? Jeg synes, jeg kan ikke komme på noe, jeg vet Star Trek hadde litt sånn revival, men i sånn, Star Wars hadde, dette er jo det som skjer med Star Wars. Star Wars hadde jo noen to år etterpå da, vil jeg merke. Det kom to år etterpå, det er jo en prequel, men ja, altså sånn ja, en sånn oppfølger 30 år etterpå greie som vi så nå med den nye Star Wars. Ja. Det var jo ikke noe sånn lignende som kom på den tida. Jeg tenker jo sånn som Die Hard og sånn som er jo kommet i ettertid nå. Jeg tenker jo også at det er det som gjør Olsenmannen både dansk og norsk versjon veldig unik, fordi at her snakker vi om en samme skuespillerstab som spiller samme roller gjennom 30 år. Ikke engang James Bond kan skilte med det. Nei, ikke sant? Og det er, du har Indiana Jones som gjorde det samme 8 år senere. Ja, de nærmer seg nå. Nå kommer det en ny Indiana Jones ja, neste år, og da er det jo kanskje 30 år siden. Men, ja, ikke sant? Men det er det nærmeste jeg kommer. Og jeg tror de var, etter min oppfatning så var de veldig frem på der. Det kom først i ettertid i liksom Hollywood-systemet. Ja. Men det er en større rød koffert som er anslaget i filmen. Vandenberg-kofferten, Vandenberg-dokumentene med påskriften hemmelig. Riktig. Og det første bildet, altså filmen begynner litt trått, synes jeg, med at de første bildene er i halv speed, og du ser det hakket. Jeg synes det er litt sånn, litt dårlig første bilde, bare for å ha nevnt det. Jeg kunne godt tenke meg at de begynte botsen, selv om ikke Egon kommer ut av botsen, men de kunne lekt seg. Ja. Med det, altså, ja, det er noe rart at ikke Olsenmannen begynner med botsen. Ja, men så er det litt, jeg synes det er litt interessant det med at de starter med hvordan er verden nå uten Olsenmannen på en måte. Ja. Du kutter fra Vandenberg-dokumentene som kommer til Norge, og frustrasjonen til departementsråden, vi går etter de. Jeg tør ikke engang tenke på hva som vil skje når pressen får tak i det, og det vil de jo. Og det blir en skandale av uante dimensjoner. Justisministeren, han vil... Hun... Hva? Hun. Det er en hund, da. Hva er det for en hund de snakker om? Justisministeren. Ja, selvsagt. Ja, så lenge det varer, for her vil hoder rulle. Å, fytterakkeren. Jeg mener, bevare meg vel her til departementsråd. Og de setter i gang et kupp selv, med amatører og hengerumper som ikke klarer å fullføre det. Og søk snarest for at begge to umiddelbart overføres til fotpatrulje i Flekkefjord. Før fantes det enda mannfolk med mot og tæl. Og ikke minst stil. Den gangen det var typisk norsk å være god. Bam! Olsenbanden kommer inn. Eller Egon Olsen gjenoppstår. Han er på gamlehjem og skal til Nydalen. Ifølge bestyreren så skulle han være med på underholdningsprogrammet på Godfot med Lidelsen. Med låt til Lise Gurken som programleder. Hva er det med han der da? Ser han ikke akkurat pigg ut? Er han dårlig eller? Nei da. Han ser sånn ut han. Ja, og jeg synes også at dette er en ganske fin introduksjon av skuespilleren, eller karakteren igjen da. Du får nesten et gåshud. Ja, hva gjør de nå? Ikke nødvendigvis, du får ikke noe så veldig gåshud når du ser Arve første gang, eller Egon, men når du ser reaksjonen til de andre som ser Egon. Si meg, Olsen, er det virkelig ingen som har besøkt deg på alle disse 15 årene, altså? 14 år er det, men det er riktig at det ikke er noen som har besøkt meg. Du må da føle deg innmari veldig sviktet og sånn. Svikta? Egon? Men Egon? Jeg hadde venner den gangen. Er du ute? Egon, han har altså ikke fått besøk på 14 år. Betyr det at han har vært på gamlehjem siden 1985, egentlig? Ja, det virker jo egentlig sånn. Altså, hva har skjedd når han kom ut? Altså... I Danmark så får du dette gjennom veldig greit med at han endte jo på galehuset i den danske i den forrige, liksom sånn. Så nå er han sluppen ut bare for å være med i TV-program og så inn igjen, og så redder de han ut på en måte. Men her så er han liksom bare forduftet tydeligvis for Kjell og Valborg og... Nei, unnskyld, ja, Kjell er jo ikke med oss lenger, men Benny og Harry. Ja. Nei, men det er også fint da, med tanke på at du nevner Kjell, for han, det er jo veldig tydelig, altså, nordmenn visste jo skjebnen til Kjell her, og han nevnes jo i flere,
flere ganger, og det er det første du ser i leiligheten til Valborg, er jo et bilde av Kjell og Basse. Mm. Ikke sant? Som er veldig, det er en fin sånn callback til, ja, til Karsten da. De legger ikke skjul på det. Hermansen derimot blir jo ikke nevnt med et ord, så det er jo litt synd. Ja, det er litt trist. Vi må jo nevne Benny også, for hva er det han har begynt med siden forrige film? Og jeg er i transportetaten. Ja, god. Benny's tut og kjør. Limited, ASA, de ringer, vi bringer. Ja, jeg synes det passer karakteren veldig bra at han er der. Ja, og her blir vi også introdusert for Ben Josef nok en gang. Ja, han er tilbake. Ja, han som jo sist i Møter kongen og knekten, som en som var inne til avhør hos Hermansen, og nå er han tilbake. 50 kroner! Oi! 50 kroner! 50 kroner, Andersen. Alla. Hva sa jeg, så solgte han? Han ikke kjører chapati? Nei, nane, nane. Nane, nane, alhamdulillah. At han er nane kun svoje nane. Dere nevnte jo det også tidligere for meg, at det er faren til Kari Jakkesson. Det er, ja, det er gøy. Det visste ikke jeg. Egon sin tirade, første tirade på 15 år, den kommer 11 minutter ut i filmen. Vi må høre på den. Nå har de altså sviktet deg, altså. Ja, så avgjort. Og det ble du vel innmari skuffet for, vel? Å, jeg vet ikke det. For makene til pappskaller og hengerumper skal han lete lenge etter. Et par elendige fjolsvarm. Dustemikler, sosialister, slaskefanter og blautfiskervarm. Men hva faen hakker meg? Ikke til å hjelpe til noe. Hør på makene. Sånne folk skulle jo vært sperret inne. Ja, den er fantastisk. Den, er, den ler jeg godt av. Altså. Den har vi ventet på i 15 år. Ja, og så er det sånn, det er sånn. Og nå passer det også, fordi det er sånn sur, bitter, gammel jævel som sitter der og er sånn. Ja, faen, hakker meg ikke, hjelp til noe. Ja, den er fin. Og så har vi jo Lotte Lise Gurken på Godfot med Lidlisten. Hva kan vi si om denne her TV Nydalen og det som skjer der? Det er jo en lokal TV-stasjon, er vel greia. Nydalen, da er det jo egentlig i TV 2 holdt vel til på den tida jo, der de hadde studioet. Så det er vel kanskje en slags lokal variant av TV 2 som skal portretteres her. Sammen med Lotte Lise Gurken, altså selv om det er en lokal TV-stasjon, de har jo klart å hyre inn NRKs mest kjente hallo-dame, Kirsten Jonsen, som nylig gikk bort. Vel, det ser ut som vi har mistet forbindelsen med tuppen Gurken, og det beklager vi meget. Men vi arbeider på spreng med å finne feilen, og håper å være tilbake igjen om et øyeblikk. Så bare vær litt tålmodig. Hun er jo ikonisk, altså, den stemmen der. Jeg har hørt at hun også var frøken Ur. Du kunne jo ringe inn en klokketjeneste og få vite hvor mye klokken var. Er det sant? Ja, ja. Så du kunne ringe inn og få høre hvor mye klokka var. Mm. Men etter at Egon har blitt kringkastet på fjernsynet, så blir jo dette her et utgangspunkt for at flere av bandemedlemmene oppdager at Egon, er du ute? Og brødrene Benny og Harry, de møtes ved en tilfeldighet. Hør her. Ser jeg noe foran, mann? Ja, unnskyld meg, jeg så ikke i fart. Harry? Gamle broder! Nei! Lever du, da? Ja. Det er lenge siden sist, Benny. Ja. Tenk at du skulle treffes på denne måten her, da. Ja, det der synes jeg er litt, både litt trist og rart, egentlig. At to brødre ikke har sett hverandre på så mange år. Ja, er det ikke det? Ja. Så der er en liten logisk brist, altså. Det kan jo forekomme, selvfølgelig. Men med tanke på at de er glad for å se hverandre igjen, så er det rart de ikke har holdt kontakten. Ja. Men Harry går på krykker. Ja, for hva er det han har gjort i mellomtida, Torgeir? Ja, det er dette her som er veldig fint med dette manuset, da. Det er veldig samfunnssatirisk. A la 1998, da, vil jeg merke. Ja. Men Romeriksbanen, det var jo en stor ulykke, det. At alt vannet. Det kommer masse vann ned. Romeriksporten. Ja, Romeriksporten, ja. Og han tar på seg skylda på det, da. Og det er jo veldig funny, da. At det selvfølgelig var de der Harry som sprengte hjertet i vannet. Og det var deg, altså. Du, det burde jeg vel ha hatt. Men når Egon er ferdig med intervjuet sitt, så når han egentlig er på vei til toalettet, så forviller han seg inn på kostymelageret til TV Nydalen. Og der
finner han rett og slett kostymet sitt. Ja, og da lurer jeg på en ting. Hvordan det Egon sine klær har havnet på et kostymelager på et lokal TV, på en lokal TV-stasjon? Ja, men allerede der begynner det å bli meta. Altså sånn, ja. Altså, avslutningen av den filmen der også veldig meta. Ja. Og der gjør det jo litt i narr av seg selv, da. På en måte, Olsenmannen der, de viser jo at det fiksjon. Ja. For han finner dressen sin på et kostymelager. Også i den danske utgaven, vil jeg si. Da går, det jo helt lik scene. Da går Egon også, han lukker opp en dør i et bøttekott, og der sitter Erik Balling Henning Bass og skriver. Og det også veldig gøy. Det hadde vært moro hvis de klippet inn det da, ja. Selv om ikke noen nordmenn har noe relasjon til de. Men. Knut Bovim har jo uttalt at det at Egon fant kostymet sitt, og med det så var karakteren Egon gjenoppstått, det var litt av motivasjonen til at man kunne starte opp en film med 14. Ja, det var det som fikk han tent på ideen. Han kommer til å bli veldig glad når han ser oss. Vi hadde hørt han sa på TV, han har sagt, Stakar, han har jo ikke sett en levende sjef på 14 år. Han har vært veldig ensom. Se der! Plutselig så ser gutta opp og ser en mann komme ut av røyken. Ja. Dra meg i farten, Ari! Egon er oppstanden! Den er fin. Det er sånn fær frysning, er jo i hvert fall det. Ja, og jeg vil bare si det også, at musikken i denne filmen, fantastisk. Ja, mye er brukt i juniorfilmene. Ja, og dette er jo nye innspillinger av egentlig gamle, for altså, du kan kjenne igjen veldig mye av det samme i din første Olsenmannen danske filmen, for eksempel. Men han har spilt inn på nytt med, det er vel det danske kringkastingsorkestret, egentlig. Nei, er det ikke Papa Bue som tilbake? Det er jo, nei, her er ordentlig, ordentlig orkestramusikk. Ja, nei, det er jo litt jasset, er det ikke det? Ja, kanskje, teamsangen, akkurat teamsangen, liksom. Så, men ellers er det jo stryker og... Sant. Og mens Torgeir og Knut diskuterer det, så kan vi bare si at det kostyme som Egon bruker i denne filmen, det eksisterer i dag. Yep. Det har jo de karakteristiske brune knappene, men det som interessant er at bovleren som følger med det kostyme som vi vet eksisterer, bovleren som jo Egon sin, som han bruker i denne filmen, med den litt sånn karakteristiske hvite flekken foran, den vet vi ikke hvor. Nei, den i kista til arve. Jeg har hørt at den ble auksjonert bort på en auksjon i forbindelse med en TV-aksjon. TV-aksjon, jeg har jo hørt det. For det, den hatten som tilhører det kostyme nå, på en måte, det var en hatt som Arve Opsahl hadde, som han brukte på shows og forskjellige sånne, da han stilte opp i karakter. Men det er ikke den originale, rett og slett. Nei, så hvis du har den originale hatten, send oss en melding. Men her kan vi jo ikke være. Vi får gå og se om Valborg hjemme. Ja. Men Valborg, hun konstaterer jo hvordan det står til på de norske eldrehjemmene. Hvordan har du det på hjemmet? Ja, du vet, den blir jo vekka før hanen går. Ja, jeg sier ja, så hva skal han vekke gamle folk etter? Er det mye bedre at de får lov til å sove i senga ved siden av stolen, i stedet for i stolen ved siden av senga? Altså, her er jo manuset veldig godt, for Benny, han kommer jo med en fantastisk replikk. Du vet, når dette er en Basse Valborg, så stor han har blitt, vi kjente nesten ikke igjen, han var jo mye mindre da han var liten. Ja, Basse nevnes jo for første gang egentlig, siden film nummer 9. Ja. Og Basse er tilbake, og vi får også et innblikk av at han har blitt voksen, han har fått seg skjegg, og det gjør Og fått seg jobb, han kan jo høre hva Valborg sier selv. Jo, du vet, han hadde jo tenkt å bli lege, men så hadde vi ikke piano hjemme, og så plutselig så dro han til utlandet. Og nå driver han visst med diamanter eller noe sånt. Han har det så travelt, altså. Men jeg hører fra han stadig vekk, altså, fordi at det, og sist han var i London, vet du at da fikk jeg julekort. Hva for et sted som heter Dartmoor? Prison. Ja, ja. Skål da, dere. Skål. Altså, de er jo eldre her, som jeg snakker om. Og det merkes jo. Denne filmen, så er det jo ikke så mye action, kan vi jo si, først som sist. Men, som vi var inne på, manuset er veldig godt i form av at de kan sitte og ha og lire av seg gode replikker. Ja. Jeg synes det funker veldig bra, altså. Ja, det er mange gode replikker her, og ut av hatten så kom jo Egon med en plan til millioner fra 1984, vil jeg merke, og megabygg er sentralt. Jeg vet nemlig hvor det står et pengeskap, et Franz Jäger fra 1944. Helmax Egon, klar du kan regne med oss? Pengeskapet står hos konsulentfirma Megabygg, som eies av direktør Bang Johansen. Det er bare å spasere rett inn. Og her kommer vi jo på en location
når de er introdusert dette her megabygget, og vi er i Nydalen. Ja. Mm. Og der vil jeg jo da kommentere locations i denne filmen. Altså, jeg får en analyse der, Knut. Ja, altså, ja, men altså, som regel, Jodesmann, så er de mye rundt forbi. Men i denne filmen så er de mye rundt i Nydalen-området, liksom. Jeg synes også. Ja, ja. Altså, jeg savner litt det at de har litt sånn videre spekter og kan være litt sånn rundt om i hele Oslo. Det hadde vært kult å vise Oslo hvordan ting hadde endret seg fra tidligere filmer, blant annet. Ja, det hadde absolutt det. Så det savner jeg litt i denne filmen, at de er mye i filmland, holdt på å si. De kjøpte jo et, eller leide jo et stort tomt verksted eller lager opp med Nydalen, som de bygde dekken til hjemme hos Valborg og deler av destruksjonsanstalten og sånn. Og når det var ferdig, så skulle det bygget rives. Mm. Så en kan ikke besøke det studioet som de da bygde opp igjen i dag. Nei, men det de besøker er jo eksteriørt kampen Ullensakergata 1. Der får du jo sett hvordan ting har endret seg på 15 år, for der ser du jo at den berømte smalgangen bak liksom i den der V-formasjonen med trappene, den har blitt forandret med at de har bygd ut den og revet loven. Ja, det ser ganske like ut i dag, egentlig. Ja, den er egentlig helt lik der. Jeg tenkte på det kuppet på Megaby, da. Det er jo en norsk versjon på en måte, fordi den danske, i den danske filmen, så Egon er jo nesten mer... Hva sier man? Alzheimer eller dement. For han husker jo ikke en dritt. Og er dævert. Og planen er jo at de skal bryte seg inn på avdelingen hans. Ja, på den psykiatriske avdelingen. Okay. For der i et pengeskap så ligger planene hans sine. Åja, oh, sånn. Nok til å holde gående i 20 år til. Ja, det virker jo nesten sånn. Ja. Så det første kuppet deres er egentlig en plan om å få tak i planene til Egon. Ja. Mm. Olsenbanden har i hvert fall ting på gang, men det samme har jo en politiduo som opptrer for første gang sammen, nemlig Anders Hatlo og Johannes Joner som Holm og Gran. Holm og Gran. Mm. Og det var vel planen at egentlig Eivind Blunk skulle spille Holm. Mm. Men han takket nei. Han var vel opptatt med Hege Skøyen da på scenen. Ja, de var på storhetstida si på scenen. Ja, for vi var inne på Gurken, holdt jeg på å si. Lotte-Lise Gurken. Lotte-Lise-Gurken. Det var vel egentlig Agurken. Agurken. Men Gurken skulle egentlig spilles av Hege Skøyen, hvis vi ser på lista over skuespillere som var aktuelle til denne filmen. Mm. Men Hatlo og Joner gjør jo fine figurer, og vi blir jo kjent med de videre. De blir jo adoptert fra voksen- eller seniorbandet til juniorbandet. Mm. Men de skulle jo bli viktige i junioruniverset. Ja. Dette kunne da blitt en stor dag for hele avdelingen. Tull og tøys og pølsevev! Ja, men bare løp av gårde og arrestere han, Digran. Men da får de selv ta følgende. Tusen takk. Ja, men Gran! Husk, hvis dette mot formodning skulle gå bra, så husk, avdelingen, det er meg. Så der har egentlig Anders Hatlo tatt over Hermansen sin rolle, da, på en måte. Altså å være han der som ikke gidder å gjøre en dritt, og klage på hvor smalt og kjedelig dette yrket er, og lese Donald hele tiden. Ja. Mm. Men andre betjent, Gran, han snakker jo om en skurk. Han snakker om Halvard Flatland som spiller Wilhelm Bang Johansen. Passer ikke da egentlig å gå gjennom birollene vi møter i denne filmen? Jo. Ja, for Halvard Flatland som drev Casino, hva er det programmet hans heter egentlig? Det heter Casino. Det heter Casino bare? Ja. Han debuterte i sin første Olsenbanden-film som Wilhelm Bange Johansen. Hvordan gestalter han rollen? Ja, det er jo utrolig liten rolle, og jeg vet ikke. Det er jo nærmest en cameo, ja. Altså sånn, det er jo ikke noe utbrodert i det hele tatt. Nei, for han har ingen replikker. Nei. Det er jo litt sånn som de gjorde med det. Jeg tenker litt. Eller jo, han er en replikk. Kan du bare vente her et lite øyeblikk? Ja. Det er verdens dårligste replikk. Men jeg tenkte det er jo litt tilbake til det samme som film nummer 1 da, som Jonas snakket om i boka, om at de brukte på en måte, hva heter han der? Der kommer dampen. Ja, Ivar Medås. Ja, han var jo også kjendis i den forstanden i 1969. Derfor brukte de et kjent tryne. Det var også Halvor Flatland i 1999 da. Det er linker mellom første og siste film, altså. Sånn sett er det jo det. Ja. Og så har vi to ifra, som vi kjenner fra 1974, Frank Robert og Hekke Kolstad. Ja. De bor på samme solgløtt aldershjem som Egon. Ja, og der kommer jeg inn på noe interessant. Fordi at der utgir de seg jo for å være Egon Olsen. Jeg har en plan. Alt er timet og tilrettelagt. Det kan ikke gå galt. Men til å stille med det du også.
Elendig amatør. Sosialist, det det du er. Jeg har nemlig også en plan. Jeg har sagt det før, og jeg sier igjen. Nå må jeg få slippe til. Jeg har ventet i 30 år. Men spørsmålet er jo om Egon bor på solgløtt aldershjem, eller om han faktisk bor på et galehus. For i tillegg til at Frank Robert og Henke Kolstad bor der, som oppfører seg som Egon Olsen, så blir vi jo møtt av en tydeligvis pensjonert politibetjent. Lars-Andreas Larsen, han er jo sprøytegal. Ja, og han har jo egentlig i den danske filmen mer funksjon enn hva han har i det norske. Fordi, ja, fordi Hermansen lever jo i Danmark, og han sitter gjenglemt på kontoret sitt og venter stadig på sitt stempel for å bli pensjonert. Nei, de kommer om siden for å behandle min pensjonsansøgning. Vær så god, her! Bare skriv under! Og han som kan gi det stempelet, det han som bor på det gamle hjemmet. Jeg kan avsløre for dere at de ikke er ekte, de bare utgir seg for Egon Olsen. Ja, men hvor er den ekte Egon Olsen henne da? Nei, hvis dere ønsker å møte den virkelige Egon Olsen, så er han ikke hjemme. Så det er egentlig bare noe som er fra den danske versjonen som på en måte ikke fullbyrdes. Nei. Og noe annet som ikke fullbyrdes i denne filmen, det er jo dette med at de tror at de er Egon Olsen. For det som var i originalmanus som ikke ble med i den danske ferdige filmen, det var jo at for at Egon skulle kunne komme seg unna alle sprøytespisse og analyser som ble gjort av han, så lurte han alle demente der til å tro at det er Egon Olsen, sånn at han til slutt ble litt sånn usynlig i gangen. Mm. Det var egentlig i den danske originalen. Manuskriptet, riktig nok, men ble tatt ut på et tidspunkt, men ble allikevel med i det norske da. Men ikke fullbyrda. Nei, altså, det er ikke, man skjønner det ikke. Nei, du gjør ikke det. Uten å ha lest litt bøker om det. Ja, det er bare en gøy cameo egentlig. Ja. Nei. For nå skal vi snakke om en som i hvert fall Knut har savnet, nemlig han som vanligvis klør seg på hodet, Arnold Petersheim. Han klør seg ikke på hodet, men han klør seg jo liksom på kinnet. Ja, han gjør det, og jeg synes det er fornøyelig at de får tilbake de gamle skuespillerne. Det er altså han som er i statsarkivet, som har denne replikken her. Ja, selv om jeg kan være enig, så må bli kvitt budskapene. Her må du dyttes. Veldig fornøyelig at han er tilbake. Og det samme gjelder jo Ulf Vengård, selveste. Ja, vi må jo høre på hans ikoniske replikk da. Dette minner meg om noe, Attila. Det minner meg om Olsenbanden. Og det er jo, altså, jeg tror det er den sånn på frysningsskalaen, så synes jeg det er den mest episke linja i serien. Særlig er jo da kombinert med siluetten av Egon Olsen som gjør seg klar til Absolutt. Å bryte seg inn med pengeskap. Mm. Han døde i 2003, han, Ulf Vengård, så han holdt ikke så veldig lenge, men han har jo virkelig, han har jo opptrådt i 9 av 14 Olsenmannen-filmer. Det fortjener en applaus. Ja, det er, han er selvfølgelig legenden, og han ble jo også plassert i det 14. kapittelet under birollet æressida i boka. Per Illo Stenberg, kan han komme på en æresside i boka? Ja, han har jo vært med i 2 filmer da, men han gjør jo en fin figur. Han har jo ikke så stor rolle her. Han er direktør for Statens destruksjonsanstalt. Ja, riktig. Og han spiller mot både alles kjære Elling, Per Christian Ellingsen, og astrologen, dette mediumet som mange kjenner fra TV sikkert, han altså Henning Hai Li Yang. Han er jo, ja, replikken hans hører jo her. I had him fired. I must do everything myself. Very interesting. In China, we shoot them. Storartet. Okay, okay, okay. I go. Og så har vi jo ektemannen til Ødsjønemann, Jan Panderolsen. Ja, han dukker jo opp, vet du. En siste gang. Det er morsomt at han disser arve for å være for gammel. Og så er han like gammel selv. Bestefar. Men vi må jo nevne noen andre sentrale figurer. Vi må jo ha med ord Nils Ole Oftebro. Ja, altså du trenger, i denne filmen så trenger du altså de unge må være sterke karakterer, tenker jeg, denne, for å drive filmen. Og det gjør jo Nils Ole Oftebro og Kim Haugen
veldig bra i den filmen. Altså, de spiller jo skurken. Departementsråden og Grønn Larsen. Ja, og for Nils Ole hadde vel hatt en drøm om å spille i Olsenmannen i mange år før dette. Han digget jo han Olsenmannen. Ut av team, nei, han gikk ikke ut av teamfilmen, han gikk ut av teaterhøyskolen i 1969. Ja. Og det var jo da første film også kom, og han hadde liksom en hele tiden en iver på, det hadde ikke vært gøy å være med en Olsenmann-film, da, selv om den generasjonen skuespiller kanskje ikke synes det var så fett. Da. Ja, ikke sant? Så han er rett og slett fan av Olsenmannen, og han... Han gjør en formidabel rolle i denne filmen. Jeg, nå spoler vi litt sånn frem og tilbake på teipen her, men altså, vi må høre hvordan han snakker om hvordan de må bli kvitt Egon Olsen. Vi vet jo hvordan mennesker av hans kaliber, hva de gjør hvis de får penger mellom hendene. De sitter i parken med øl i poser, mannevånde bikkjer i bånden. Og ikke bare det som verre er. Denne Egon Olsen er livsfarlig for oss. Han vet meget. Han vet alt for meget. Og alt dette her er en one take. Jeg synes det er en så deilig scene. Han er veldig god. Som det står i boka, så er det litt sånn Napoleon Bonaparte drevet. Ja. Du ser hvordan han holder seg i jakka. Og liksom han er veldig stor mann. Stor manns gal. Ja. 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 Og Kim Haugen, han er jo tatt over etter fars sin, hatt det på å si. Han spilte jo løgntnanten i Targul. Ja. Og nå er det sønnen som får trå inn som... Ja, nå var ikke han skurk løgntnanten, da. Men dette er jo... Han er på den snill skurk, da. De må endelig ikke misforstå her, Olsen, men samfunnet er nesten å betrakte som et blomsterbed som må lukes og tynnes ut. Ugress og svake vekster må fjernes for at de sterke skal kunne leve og blomstre. Jeg hører de etter deg, herr Olsen. Ja, men det her med hva som ble klippet ut i filmen. Det kan vi komme tilbake til, men der karakteren er i filmen, så er han en nok så sympatisk fyr. Det er sant. Men ikke sånn som det ville vært hvis han hadde fulgt originalmanuset til den norske. Altså. Nei, og hvorfor vet vi det, gutter? Jo, fordi vi sitter jo på originalmanuset. Ja. Vi sitter på originalmanuset, det skal vi snakke om senere. Først bare nevne helt til slutt vår alles kjære Inger Teien, som vi jo kjenner henne. Litt sånn, ja, det er i hvert fall sånn jeg ser for meg at Inger Teien er. Ikke som i 1984, men liksom litt sånn eldre, koselig dame da. Ja. Ja. Jeg ser departementsråden. Departementsråden er død. Leve departementsråden! Hun er tilbake som sekretær, som er utspilt i Olsenmannens aller siste kupp. Det er jo hun som åpner replikkvekslingen i denne filmen, er det ikke det? Det er helt sant. Ja. Hun er første linje i filmen. Ja. Bare gå rett inn, Grønn Larsen. Departementsråden venter dem. Ja, Olsenbanden, de befinner seg hos Megabygg, og der står det et Franz Jæger-pengeskap fra 1944, og det jeg synes er litt, det som jeg synes illustrerer eller viser Olsenbandens godhet her, er jo når Bang Johansen kommer, så har de jo muligheten her faktisk til å true pengene eller kofferten fra Bang Johansen med pistolen som Benny har. Ja, ja. Likevel så bruker de den ikke til å true han, men til å slukke stearinlyset. Ja, det er en gøy gag faktisk. Ja, den er... Han drar opp pistolen, og ja, jeg skal fikse det, og så... Der har de muligheten til å skaffe kofferten, så er det det. Men det er jo faktisk også eneste film hvor de benytter seg på en måte av et våpen. Nei, det er først film nummer to også, der bruker du også vannpistol. Da er det jo vannpistol, så det er på en måte, mange måter en callback, ja, rett og slett. Ja, det er jo mye linker her, altså, så det er sant. Og så hører vi jo et ganske underfundig harselas da, med arbeidsmiljøloven. Men de må da ikke tro at de bare kan komme her og arrestere Gud og hvermann i Vilensky. Men de har simpelthen ikke anledning til å arbeide etter klokken 16 fra mandag til fredag, etter 16.30 på torsdager. Arbeidsmiljøloven er klinkende klar på dette punkt. Men dette er en av verdens største internasjonale økonomiske svindlere. Og da er vi jo tilbake på litt sånn tariffer, sånn som vi var i aller siste kupp. Jeg tenkte også på den revolveren, bare for å skytte inn det. Sverre Holm gjorde jo en liten sånn karriere i Se og Hør, han som spaltist og reporter som Revolver Benny. Revolver Benny, ja. Ja, kanskje det er en sånn liten link siden han går med den revolveren i jakka sin. Ja, kanskje, det, jeg vet det ikke. Gøy. Kunne vært en god. Han gjorde altså revolverintervjuer med forskjellige kjendiser. Ja, revolverintervjuer, var det vel det? Ja. Men når Egon får kontakt med departementet, er ikke der en likhet med nummer 6? Når han snakker med Holm Hansen junior, at det er på en måte litt sånn... Jo, han er jo ettertraktet, ikke sant? Og nå har han jo vært ut av gamet i årsvis. Mm. Og det refereres jo også til på politihuset blant annet, at den gangen det fantes ekte folk som gjorde faktiske forbrytelser, liksom, ulovlige forbrytelser. Ja. Og det samme gjør jo også Hallandsen, departementsråden. Han også sikter til at det fantes, den gangen det fantes
mannfolk med mot og tæl. Så Egon blir jo, han er jo en hedersmann igjen, altså, som han var i film nummer 12, men som han forsvant litt inn i nummer 13. Ja, og sitter, sitter på uvurderlig kunnskap som fører oss mot neste kupp. Han må jo ha med seg to hjelpere, ja. Og sentralt i det kuppet så er det jo da en Toyota Hiace, vel? Ja, det... Og, i hvert fall en varebil og to spraybokser. Ja, og det er Egon som kjører bilen, har du sett det? Ja. Det er litt rart, egentlig. Ja. Det er to freske gubber, og så er det gammel som kjører. Men altså, når vi er inne på Toyota, altså denne filmen er jo, tradisjonen tro, ble da sponset av Toyota. Ja, og kanskje den filmen mange... som har blitt sponset med flest biler. Jeg synes det florerer av Toyota-biler her. Ja, det florerer vel Grøn kanskje. Grøn Larsen sin bil, vi snakker om denne spraybox-bilen utenfor Ja, men det var først og fremst produksjonsbiler, etter det jeg forstår, som ble sponset, at alle produksjonsbilerne var Toyota. Okay. Men i dette kuppet, vi snakket om at musikken er fin og bra, men i dette kuppet, som jeg synes er nok så fornøyelig, hvor Egon skal få ut Vandenberg-dokumentene, så er det en musikk som høres veldig midi, nærmest 8-bit ut i måten det er blitt lagd. Ja, ok. Ja, altså det høres ut som det er spilt på et keyboard, og det høres ikke så bra ut. Vi kan jo bare la det gå i bakgrunnen her, så kan folk høre også. Høre, altså, jeg lurer på om det er noe som... Det er ikke den danske, jeg tror det er noe sånn ekstra som de måtte spille inn. Jeg ser for meg det, for det er ikke noe orkestermusikk dette her, for å si det sånn. Nei, jeg tenkte også på i den danske så gjør det lite nummer ut av at disse to hjelperne til Egon, de er så henrykt å kunne være med selveste Egon Olsen på et sånt oppdrag da. Det gjør det ikke så mye poeng av i det norske. Nei, de er jo nærmest noen statistroller, så, ja. De har jo ikke, så det hadde kanskje krydret litt i denne filmen. For det er det den filmen gjort det godt på til nå, med at de har sterke biroller med futt og fart. Og det er ganske mange biroller her også. Det er det. Det er de gode på. Det er tydelig at selv om det norske siste stikket kommer bedre ut, så har de danskene hatt litt sånn artige, litt bedre gjennomtenkte løsninger på enkelte ting. Ja, tidligvis. Ja. Men Valborg og Harry og Benny, de blir jo forlatt oppe på Megabygg. Ja. Og de bestemmer seg for å dra til gamlehjemmet til Egon. Der er litt link tilbake til den danske da, at da skal de finne de gamle plantene, Egon. Ja. Og nå er vi altså der som vi snakket om i stedet med Kongen og Knekten og dette her, samme gamle. Ja. Ja, og det er greit. Og så skjer det jo ikke noe mer enn det, men i den danske så drar jo, for her lever jo Kjell, vel merke, så Benny og Kjell, de finner en av planene til Egon. Og så drar de og gjør sitt eget kupp, sånn som de har gjort i ganske mange tidligere filmer egentlig. Ja. Men hva faen? Jeg visste det! Det forstår jeg ikke. Jeg gjorde fullkomst som Egon skrev. Og her skal de sprenge et skap. Og her tenkte jeg at dette kunne de jo adaptert. Fordi Harald Eide Steen junior var jo veldig frisk. Og han var jo, jo smesta på dette tidspunktet også. Og så her kunne de brukt Harry litt mer. Og da hadde de spritet opp panningen litt. I stedet for så får han sandsekker og sugekopper. Ja, den er kul da. Men altså, det kunne vært et kupp midt i det der, tenker jeg. Ja, absolutt. De hadde ikke gjort noe med et ekstra kupp her, som det er en god del kupp i denne filmen. Absolutt. Men som du sier, både Sverre Holm og Dynamitt her i Harald Eide Steen var jo i fin form, i hvert fall i forhold til Arve Opsahl. Så et sånt kupp med deg, der vi i tillegg kunne få sett litt sprengstoff, for det mangler jo denne filmen. Ja, samme dynamitten altså. Ja, absolutt. Og der var det jo dynamitt, så den scenen kunne de godt fått inn. Ja, og det er en ganske kul scene i dansk også. Så det var tøft å sette den, for det går jo til helvete der også, ikke sant? De sprenger seg igjen, og det er jo ikke noe mer kontanter igjen, ikke sant? Disse gutta henger jo langt etter, ikke sant? Ja, ja, ja. Så, men sånn er jo det. Egon, han skal jo bli knertet. Nå er det jo dere som studerer film, men noe jeg reagerte på, akkurat den scenen hvor de snakker med denne avdanka politimannen Lars-Andreas Larsen, det er et eller annet med utsnitten der, for jeg savner et litt mer sånn total der alle står samlet. Du ser på en måte bare Valborg er anskåret med politimannen der. Det er liksom et eller annet med de bildene der som ikke stemmer, synes jeg. Jeg skulle gjerne sett et litt større utsnitt. Ja. Men det var på en måte min lille filmbildeanalyse i denne filmen her da. Ja, sånn er det. Men vi kan jo kanskje dra til Moridalen, eller? Ja, fordi Egon, han sprayer jo, han har jo en liten baktanke med dette kuppet sitt. Han sprayer jo departementsråden er en dritt på bilen. Det er som en sånn payoff fra hans side. Ja. Og dette liker jo ikke departementsråden, og ber jo Grønn Larsen om å kvitte seg med den. Okay, så, og vaktene skal sendes til fotpatrulje i Flekkefjord. Ja, Flekkefjord, altså. Det er også en link til Knut Bovim. Fordi kona hans, Kirsten Bovim, hun er jo derfra. Ja.
Og dette var jo deres feriested i mange, mange år. Og min nabokommune, er det også der som de spilte inn det største spillet? Det er helt riktig. Det er riktig, ja. Så han har et veldig kjærlighet for dette stedet da, Knut Bovim. Så det er, det er en liten sånn heder egentlig, sånn, det ikke er jo det da. En heder som kommer tilbake. En heder som vi, en heder som vi får et gjensyn med helt til slutten. Absolutt. I filmen. Men, både musikk og et fly som skal dit. I den norske utgaven, jeg trekker veldig mye til den danske her, for jeg synes de har endt så på forskjellige vis da, på godt og vondt, vil jeg merke. Men Grønn Larsen får jo i oppdrag å knerte Egon Olsen og kjøre han ut i Maridalen. Kom så bare, herr Olsen. Så skal vi dra på en aldri så liten kjøretur på landet. Ja, og der vil jeg jo skyte inn. Det står på et skilt Maridalen. Og det tror jeg er litt sånn sjølironi på at alltid i norsk film, når du er ute på landet, ja, så stikker de bare ut i Maridalen, ja, og tar det der. Så det synes jeg er veldig gøy. Ja, det er sant. Og det kunne jo vært Kløvstad. Ja, det kunne vært Kløvstad. Men det er faktisk ikke et fiktivt navn. Det er en Maridalen, den finnes jo. Og så kommer det masse kuer og mør og, eller rauter da, som det faktisk heter. Ja, hva er greia der? Nei, når han tar tak i da brekken, eller kubeinet som han også kan kalle det, så begynner kydnen, som vi sier, ja, i Lyngdal, å raute, og så blir han redd, ja, og så kjører han sted. Han er jo en litt sånn pistrette type da. Men det er en billig variant. Ja, fordi at han er ikke redd fordi at han skal, jeg får ikke inntrykk at han er redd og engstelig fordi han skal ta livet av et annet menneske. Han blir engstelig redd fordi det er noen kyr som raute. Ja, det er så det, det. Sånn. Altså, hvis han ikke hadde, skulle heller vise at han ikke er nerve til å ta knekken på Egon Olsen. Ja, og så savner jeg liksom, hvis jeg går tilbake i Olsenmannens historie på en måte, så er det, jeg savner, her kommer jo Hensh men scenen inn. Ja. Og i den danske filmen så skjer nettopp det. For der dukker Ove Werner Hansen opp som Biffen igjen. Ja, ikke sant? Og der må jeg faktisk hente et klipp fra den danske, for det er ganske fascinerende scene. Skandinavisk hjemmeservice, kan jeg hjelpe dem? Naturligvis, ekspedisjonssekretær. Altid til tjeneste. Ja, det de også. De skrek der uofficielt naturligvis, så man spørger, hvem det er. Egon Olsen? Nå er han på banen igjen. Det var jo snakk om å bruke Biffen, altså Ove Werner Hansen, i det norske også, ja, om opptaket ble gjort. Litt usikker, ja, men han står i hvert fall i det norske manuskriptet som vi besitter. Ja. Og det hadde vært en tøffere scene. Absolutt, for dette er nærmest lavpunktet i filmen. Samtidig som det er såpass kort at det sier jo litt om at jeg synes ikke det er så gæren film. Neida. Dette her, altså. Neida. Nei da, for det er jo et visitkort som heldigvis tar Egon tilbake til sivilisasjonen igjen. Ja, og det er god link det da, for så vidt. Ja, det synes jeg. Jeg synes jo det, altså de spiller, Sverre Holm spiller veldig godt her, altså. Ja. Det er jo altså en forbipasserende jogger som finner Egon, og som ringer nummeret. En gammel jogger også. Ja. Selvfølgelig. Ser ikke ut som han kan gjøre rede for seg. Ja, han kjenner vi! Og der vi nevnte litt dekken i forrige film. Ja. Vi ikke snakket om dekken som er hjemme hos de. Det er jo helt likt som i Olsenbanden var ikke død. Nei, vil du si det? Ja, altså samme tømmere som er på veggene. Skjønner du, Knut har jobbet som tømrer, han, ja, skjønner du, i nærheten av Flekkefjord hver sommer, så har det gått i tømring. Ja, ok, jeg kan ta det på nytt. Jeg mente altså listan. Ja, men det deler jeg for å bruke fagspråket. Brystpanelet, tror jeg det heter faktisk. Det er på en måte den samme mørke fargen, men kjøkkenet ser jo helt annerledes ut, og planløsningen er litt annerledes. Ja, men det er liksom, jeg kjøper det som samme stue. Ja, ja. Unnskyld meg, gutter, jeg skulle gjerne hatt litt maling til den veggen. Det er en god peiling på dette. Og en del av det hjemme er jo det maleriet av Basse som henger hjemme hos Basse den dag i dag. Det fikk vi et bilde av når vi var der og snakket med han. Men vi har ikke så mye peiling på å bygge tekniske ting, men Egon har jo solid peiling på hva han trenger til neste kupp vi hører her. Det vi trenger, det er en båtsmannstol, oppvaskmiddel, klatresjerne, 100 meter tau, 2 sugekopper, sandsekker, en kaffekopp og en gammeldags donøkkel. Ja, for han har jo fått snusen i dette Vandberg-kofferten, som han egentlig ufrivillig har fått tak i, på en måte. Det, ja. Fordi han fikk bare beskjed om å hente til kofferten til departementsråden. Men da har jo han skjønt at her er det verdier, her kan han utnytte både... Ja, og ikke minst, han er jo blitt lurt, og det er jo det han sier i denne scenen også.
men jeg blitt lurt, og det finner jeg meg ikke i. Som jeg synes veldig fint at de tar inn igjen. Det er jo sånne, stoltheten hans. Ja, og det er jo sånne ting som vi manglet i forrige film. Ja, da, som det var helt borte. Ja, som vi har hatt igjen oss i Olsenmann, med at han har denne æresfølelsen, som han holder så tett inn til brystet. Og nå er det egentlig en... Jeg bare tenkte, den kommer jo dobbelt opp, den æresfølelsen nå, for nå har de blitt gamle. Ja. Det er liksom, skal vi la oss... Han sier jo det så fint selv. Vi må tie og tåle. Spar meg, skal vi finne oss i hva som helst, bare fordi vi har levd en stund? Skal vi la dem trampe på vår ære og vår velferd? Ikke tale om! Ja, igjen, godt manus her. Ja, de setter det inn i den konteksten at de er gamle. Og det er litt sånn eldreomsorg også. Men det er faktisk det da. Altså, ja. Det er jo litt sant i det også. Ja. Og fra et hus til et annet hus, fra Valborg og Kjell sitt hus på Kampen, så bærer det til Det Norske Hus. Også i Nydalen? Nei, det er det jo ikke. Det er jo nærmere Kjelsås... Det Norske Hus? Tekniske museum. Ja, Det Norske Hus som er destruksjonsanstalten. Destruksjonsanstalt. Ja, og her vil jeg si at filmen nå begynner vi å vinkle oss inn i... Nå synes jeg det begynner å bli bra. Altså, nå er vi jo på Spreng- og Verdensbanken-nivå, ja, tenker jeg. Når vi nå kommer inn i denne bygningen. En bygning som jo er tegnet av et vinnerutkast fra 5. klasse på Marienlyst skole. Altså, det er et godt manus. Morsomme replikker, altså. Det er mye krydderi, altså, som jeg liker veldig godt. Men her skal de altså gjøre et siste store kupp, og jeg synes jo det er en fremragende finale. Bygningen har det mest moderne alarmsystemet i Europa, levert av det sveitsiske firmaet Omega, og er fullstendig brann, spreng og dirkesikkert. Hvor har du alt dette fra, Egon? Jo, jeg delte rom med noen rådgivende ingeniører, og de likte å skryte litt over en kopp kakao når vi ble lagt ved 16-tida. Ja, fordi i motsetning til kanskje aller siste kupp da, som på en måte, det var et fint avsluttende kupp, men det var ikke sånn stor format. Nei. Men siste stikk, den gir det altså, ja. Synes jeg. Det er et røffere enn på lenge egentlig. Jeg synes jeg er enig med deg at det er, vi kommer tilbake til Verdensbanken nesten. Ja, og tatt i betraktning at han hadde to svarte tær på dette tidspunktet, ja. Og beinet hans sitt ble tatt noen få dager etterpå. Han var så syk. Altså, du har jo denne Olsenbanden-dokumentaren som TV2 lagde, Fengslet av Olsenbanden, som kom i 99, da det er noen opptak av Oppsal på settet der, og han mumler. Ja, han ser ikke frisk ut, i hvert fall. Jeg tror de har vekten fra narkosa, jeg. Altså, spørte om han kan stille et intervju, for han er sliten der, altså. Du har det, og så under opptaket, så har du, de har fått en mygg på han, og du hører han mumle og banne og sverte, fordi han har så sinnssykt vondt når han tar disse opptakene. Så det er hatten av til Arve Oppsal i disse scenene her spesielt. Kom igjen, Benny! Kom, såpe! Nøkkel! Fort deg nå, da! På tross av at Arve hadde enorme smerter, så ble han altså sendt sammen med flere til København, for at dere nevner jo Verdensbanken. Ja. Den scenen inne på Statens destruksjonsanstalt, vi var inne på det før opptak, er jo skutt i Danmark. Ja, det er i hvert fall det vi er kommet fram til, for altså, jeg tror nok toppen med Benny, altså toppetasjen av dette her, det er nok skutt på dette lageret i Nydalsområdet. Ja. Men selve bygget nede i hovedrommet, interiørt, det er nok fra det samme settet som i Danmark, og spilt inn i Danmark, for da trenger du jo kun Arve Oppsal og Per Lillo Steinberg og Elling til å være med. Per Kristiansen? Ja. Nei, Per Kristian Ellefsen. Det er kompisen hans, Elling, det tenker man. Ja, det er sant. Per Kristian Ellingsen. Sikkerhetsområdet A, det er Håvik speaking. Ja, det er direktøren. Her er alt under full kontroll. Ja, det er bare en ille liten teknisk uregelmessighet, kan du si. Ja, men det ordner seg det. Så det er nok spilt inn i Danmark. Og vi snakket om når de hadde premiere, for jeg tenkte denne danske filmen, den kom jo ett år før, men den hadde jo premiere kun to måneder før den norske hadde premiere, ja. Så dette er spilt inn veldig tett samtidig, ja. Men når vi er inne på denne destruksjonsanstalten, så er det jo flere ting som brennes før det Brandenberg-dokumentene sin tur. Ja, blant annet Olsenbandens samlede verker. Det er litt gøy. Det er meta. Det er meta. Men noe jeg har merket til først nå, det er at det står hvem er avsender. Det er Norsk Filminstitutt.
Er det det? Ja, det, ja, det står... gjør de jo egentlig veldig riktig. Så det er fantastisk med at de brenner Olsenland-filmer, for de hater de liksom, at det er det som det, er... Det har ikke jeg sagt. Det er jo et callback til all kritikk de har fått. Ja, ja, så det er logoen, en litt liten logo til det norske filminstituttet. Ja, det synes jeg Knut Nordvim, altså, de er folk ikke selvhøytidlige. Nei! Svart! Og de kommer nesten i land, men blir stoppet av at de blir for sene og mister Securitas-bilen som kjører av sted. Og da får du jo Egons siste tirade. Ja, det er sant. Som er helt strålende, så vi bare lytter på den. Jeg visste det. Jeg visste det etter alle disse årene. Og det er ikke bare denne gangen. Det er ikke bare hver gang. Det er hver eneste gang. Jeg glemte det. Det er hver eneste gang. Hver eneste evige jævla gang. Bare tenkte på, ja, nå har jeg liksom skrytt opp den danske løsningen hele tiden, da. Og jeg vil jo rose den norske nå. Med tanke på at, at Kjell er jo også med i dette kuppet. På dette tidspunktet var han jo død, skuespilleren. Ja, nå er vi i Danmark, ja. Ja, og der måtte de jo bytte ut skuespilleren med en stand-in, ja. Og han gjør litt sånn CGI 90-talls ja. Så det ser ikke så bra ut da. Men, og litt kjedelig kupp også der. Men jeg synes det å bruke Harry til å klatre opp veggen med sugekopper, ja. Fantastisk. Ja, og når vi er inne på han, det fantastiske vræla han gjør når det løsner med tau og alt, ja. Og det gjør det veldig gøy å se to gamle gubber som skal henge i hver sin stropp liksom. Det er en fornøyelig scene altså. Ja. Det koser jeg meg med når jeg ser det. Her slår det meg virkelig hvor gammel Heidi Steen Junior klarer å spille. For at dette her er jo i starten, altså, jeg bare synes han virker så mye eldre enn han for eksempel er i Carl & Co da, som ikke har startet engang på dette tidspunktet. Han ble jo ikke 70 engang. Nei, ikke sant? Nei. Må tenke det. Men der er jo, altså, jeg synes ikke han treffer alltid der heller. Altså, jeg synes han overspiller litt. Vi kan jo, for eksempel, denne linja her. Vi må se sannheten i øya, Egon. Enkelte av oss er blitt for gamle og skrøpelige nå. Synes det er litt for gammelt, kanskje. Ja, det er det. Altså, han spiller betydelig eldre enn det han er, i hvert fall. Ja, det gjør han. Og så er han jo tydelig tatt over rollen til Kjell. Ja, han spiller den nervøs. Altså, han var jo nervøs som Harry også, men på en annen måte. Ja. Hadde mye mer, hva skal man si, livsmot da, eller han gikk mer fram på. Ja, og så savner jeg på en måte pilsen også, så jeg gjør det altså, for det er jo en del av Harry det også. Ja. Og den kommer jo selvfølgelig inn i bilen faktisk, rett etter kuppet her. Ja, for det er interessant, det der er vel egentlig første gang Valborg drikker sin, kanskje, film nummer 8. Ja. Ja, hva vet sant, jeg? Jeg drikker jo også i film nummer 13, men da er det ikke dritings da. Nei, ikke dritings, ja, liten, men da er det jo, Egon er jo smart da, likevel, for han blir jo oppdaget av han portvakta, som er gode gamle herr Skjønemann. Jan Vander Olsen. Men i alle dager, Besefar, hvordan har du kommet deg hit inn da? Du skjønner, du kan ikke være her. Kan jeg få min kamillete? Jeg tror du har gått deg litt vill nå. Kom med meg, du. Hvor er så doktor Fransen? Helmags Egon, jeg skjønner. Bare kom med meg, du. Så skal vi nok få fatt i doktor Fransen. Og kanskje finner vi litt kamillete også. Og da er jo Egon ganske frem på og sier her er det doktor Fransen, ikke sant? Ja. Så han skjønner jo bare at hjelp meg ut, gutter, ikke sant? Ja. Så det er jo hans nødløsning da, på å komme seg ut med kofferten. Og det skal han ha, det. Han er jo, selv om han er tenkt gammel og dement, så er han ikke. Han var jo senilkonfus i 1978, så ja. Han er jo ikke det mindre senilkonfus nå. Jøsse dam, nå er han blitt gammel, du. Ja, Egon her, han er helt dårlig, han. Ja, vi kan aldri svikte den, Egon. Ja, det er noe med huet hans, men det er hukommelsen som svikter av og til. Ja, det er som Knut sier, det ble en stor finale inne på det norske hus, statens destruksjonsanstalt, og en stor finale ble det jo for departementsråden også, for de feirer jo når de kommer tilbake til seg selv. Vi må jo høre på hvordan, vi må høre på en av replikkene der. Kunne jeg få lov til å bidra med et lite glass i den anledning? Og mange tusen takk. Den er fra 1769. Ja, men det gjør ingenting. Men så ringer altså telefonen, og da rappes det opp nok så kjapt. Egon kommer med sine krav. Nå skal de høre. Jeg har en liten overraskelse til dem. Det hadde de nok ikke ventet dem.
Og derifra så er det liksom da pakker man liksom sammen filmen. Da får Kim Haugen rollen til, eller ja, stillingen til Nils Ole Oftebro. Du har banden som reiser til Spania, Vandenberg, dokumentene destrueres, alle er lykkelige. Men så får vi jo sett Basse, som vi snakket om i episoden med Basse. Jeg nevner her, for her tar nemlig det norske en helt annen vending. Ja, det er det vi må komme inn på. Men bare, skal vi ta og rappe opp den norske først? Det kan vi godt gjøre, ja. Det er greit. Fordi at Basse er innom, du ser han i et shot, de reiste til Spania for å ta det bildet, et lite crew. Og så har du Olsenbanden, som er i Spania, men de er ikke i Spania, de er på det lagere vi nå har introdusert, som de spiller inn på. Og en fin avslutning da, på en måte. Det er den største metaen du får. Ja. Og der var det jo to versjoner som Knut Brover med snakket om. Og da var jo det originalmanuskriptet til det danske, ja. Og det som ble den danske filmen på grunn av at den svenske Kjell døde. Danske for Nei, den danske. Men de gikk da for det originalmanuskriptet, der det blir meta. Og når de er i sus og dus, og Egon sier han har en plan, så hører du plutselig: Kutt! Nå, frø er nok, gutter. Ingen flere planer nå. Er det slutt nå? Nå gir vi oss. Ja, vel. Ja, det får vi. Da tar jeg meg hatt. Ja, for noen. Og så kommer titelmelodien inn, og så er vi, da er det wrap it up, og så takk for i dag. Der får vi også avslørt at Heide Steen bruker løsskjegg i denne filmen. Dette er jo perioden hvor han tok skjegget i Karl Hovo, du husker de episodene, for han fjerner jo skjegget på et tidspunkt der. Og det tror jeg var en utfordring han fikk av Rolf Wesenlund. Jeg mener på han leste en plass. Var det? Ja, for de holdt jo på med Wesensten 2.0 på 90-tallet. Ja, for vi snakket om det der, at hvis den dagen du blir tynn, snø, så skal jeg ta skjegget. Ja, er det noe sånt her? Og sånn, ja. Så det var på oppfordring fra Rolf Wesenlund. Men Wesenlund ble ikke tynn. Nei. Langt imot. Ja, det var det norske, det. Det var det norske. Og hvordan løste danskene det? Ja, det er der vi kommer inn på både hvordan danskene løste det, men også det som kunne blitt den norske avslutningen, som er originalmanus. Ja, fordi etter at de har vært i statens destruksjonsanstalt, så har vi den samme scenen med at de ringer og Egon kommer med krav. Men da er det jo også, vi møtes der og der, og så har de en avtale, og så fortsetter filmen. Ja, for da skal de levere fra seg den kofferten til disse folka. Ja. Og det er den scenen som ikke er tatt med i det norske. Og da har jo Grønn Larsen hyret inn Biffen, og en hjelper som man kaller Alf. Ja. Som kommer og skal ta knekken på hele banden. Og det gjør han også. I manuset står det at han banker Harry med en klubbe og sånn. Det er helt vilt. Og så kommer redningen. Det kommer en taxi, stopper opp, og ut av taxien kommer Bass. Vent her. Og Basse har løsninger på alt, for han er nå blitt millionær, og han kan ta de med til Spania, og de kan leve lykkelige. Og så kommer da detektivet, inspektør Gran. Ja, for han har vært ute til Basse egentlig i løpet av hele filmen i det danske. Ja. Børge D. Jensen, klokken er 15.43, og de er anholdt med feil sigtet for grov økonomisk kriminalitet. Men han er på en måte Halvard Flatland-karakteren. Ja, han er jo egentlig det. Ja. Og så får de rappet det opp, det ordner seg likevel. Men så inni dette her også, så kidnappes jo banden og skal... altså det vi ser i filmen som det der sementhølet som Vandenberg-dokumentene ender opp i, der er Olsenbanden i ferd med å bli dyttet ut for. Ja, stemmer. Av denne Alf, som er medhjelperen til Biffen. Alf snur. Og fordi Valborg snakker han til Vette, og så går de alle sammen mot Kim Haugen og Biffen da, altså, ikke med knyttneve, men med et eller annet. Nå husker jeg ikke akkurat hva det var, men poenget er: det er bra at dette ble kuttet ut, tenker jeg. Jeg gjør det, for det er den danske utgaven, fordi Kjell Paul Bundgaard døde, så måtte de skrive om alt, og det ble et dårlig resultat. Jeg er enig med de danske fansen at mye av den filmen burde kanskje ikke vært laget. Kanskje den ikke burde vært fullført da, på en måte. Så jeg synes den norske burde, den er fin, den funker på en bra måte. Gjorde et godt valg. Og når vi er inne på disse ekstra scenene, det blir tatt opp, jeg vet ikke om det var i Maridalen, men i hvert fall litt ut i skauen. Og dette, håper jeg å si, kjente Scanpix-bildet
av banden på rekke, som ofte brukes rundt Olsenbanden, med at det er Harry og Egon og Benny og Valborg på rekke. Benny smiler litt, og Arve går bestemt fremover med skogsbakgrunn. Ja. Det er fra den opptaksdagen. Er det det? Ja. For pressen var til stede der. Det finnes noen andre bilder som jeg har sett i sånn veldig lavoppløselig. Ja, med bass og ja. Så pressen var til stede den dagen, men denne scenen ble altså aldri, kom aldri lenger enn til klippebordet. Nei, nå har vi det koselige, dere. Også så fint at en basse fikk være med. Ja, det er vel for sent å få kontantstøtte for nå som han er blitt så stor. Så flott Basse er, også så beskjeden. Sin far opp av dagen, altså. Dette skulle hun selv ha sett. Men hva sier du da, Egon? Jeg vil bare skyte inn helt til slutt, at slutten på den danske filmen er jo at de drar ned til syden, som du sier, med Basse. Og så sier jo også Egon der nede, jeg har en plan. Og så tar han hånda inn i lomma, og så er det, søren, planen er borte. Ja. Og så panererer de til veien, og så sitter Basse i bilen og tatt fram kronivelene. Ja. Altså han tar fram planen om de store kronivelene. Neste generasjon tar over. Der slutter han. Det hadde jo vært en fin link til en oppfølger også. Da hadde man jo lagt opp til en videre fortsettelse da. Denne filmen sett er veldig høyt. Ja, for den så gir jeg 5 bobbelhatter. 1 bobbelhatt. Oi, der er vi uenige. Her tror jeg vi er nede på 2, altså. Du kaller deg en Olsenmann-fan? 10 bobleratte! Gutter, vi må gå videre. Ja, det har vært nostalgisk å se banden mer eller mindre samlet igjen etter så mange år. Dette her er jo nostalgi på høyt nivå. Absolutt. For min del, så når jeg skal vurdere denne filmen her, så stiller jeg spørsmålet, hvor høyt hadde man ikke ønsket å se denne filmen her om den ikke fantes? Altså, si at punktum hadde blitt satt i 1984. Ja, det er interessant. Hvor... Ja, det er det. Bare se. Ja, du legger opp så veldig. Ja, det er interessant. Hvor høyt hadde man ikke da ønsket å se Arve Aud, Sverre Holm, Heide Steen Junior og i for seg Karsten Byring også, i en ny film i det nye Norge på 90-tallet? Ja, ja. Jeg tenker at altså, det er mitt utgangspunkt når jeg vurderer den filmen her. Mm. Altså, som vi har nevnt innledningsvis, manuset er kjempebra. Det er fantastisk god satire, mange gode replikker. Mm. Ja, altså, jeg synes det er fantastisk mange gode replikker, også ifra Grønn Larsen, om departementsråden, som det aldri før har jalla manuset er. Liksom sånn, jeg kan se filmen bare med å nesten bare høre manuskriptet bli opplest. Det er fantastisk godt. Mm. Og så er det veldig tydelig for meg å se når Arve synes det er gøy å spille, og når han mer har det kanskje mer vondt. Da. For eksempel når han snakker med Hallandsen, både i telefonen fra telefonkiosken, men også på toalettet. Der virker det som liksom, Arve Opsahl briljerer med manuskriptet. Han smiler mye mer enn han gjør i andre deler av filmen. Så dette her er et veldig verdig og godt punktum for Olsenbanden, som jeg liker veldig godt. Nei, jeg støtter deg i det der, Johannes. Jeg synes at det er nostalgisk og veldig verdig avslutning for Olsenbanden. Selv om den kanskje kan være litt sånn langdryg innimellom, men ikke ødeleggende. Det viser jo at disse folka er blitt gamle, og det tar litt lengre tid. Ja. Det gjør jo ofte med gamle folk. Jeg tar av meg hatten, rett og slett, for Arve Opsahl i denne filmen her. Han har virkelig stått på, og for oss som har sett og lest og alt det som er gjort både i forkant og underkant og i etterkant av filmen, Så risikerte han jo, og han offret jo nesten livet sitt for dette siste prosjektet her, som skulle bli hans aller siste film også. Manuset er det kanskje mest satiriske i hele serien, synes jeg, og full av samfunnsreferanser anno 1998. Kanskje ikke fullt så gøy da, men hvis man ser det nå, og ser det historiske perspektivet på det, så er det jo meget stevsikkert, vil jeg si da. Kuppet i filmen er veldig for seg gjort, synes jeg. Og spennende. Jeg får faktisk gåsehud av å se disse gamle gutta mine og gjøre det der siste brekket. Og særlig når du ser Arve blir heisa ned og skal liksom plukke av denne kofferten mens det brenner under her, liksom. Det er
Det tøft å se en 78-åring gjøre sånne kule gags. Og det synes jeg også er noe av kule med Olsenmann-filmene. Og at det fortsatt funker. Det er jo fordi at gutta gjorde det på ekte. De gjorde det på ekte. Det er ikke et studio, altså det er jo et studio. Men det er jo ikke et green screen studio. Det gjør at de heiser seg ned på ordentlig. De heiser seg på ordentlig, og det samme gjelder jo de gamle filmene også. Det gjør at man tror på situasjonene. Jeg skulle gjerne ha sett Basse overta etter banen da, det som avslutning. Det synes jeg er veldig kul. Men selv om den aktuelle slutten føles riktig og endelig. Ja, men jeg stiller meg bak det. Jeg stiller meg egentlig bak alt det dere har sagt. Jeg har notert meg at denne, ja, jeg liker denne filmen veldig godt. Av de tingene jeg savner igjen, fordi at jeg synes de har gjort en god jobb med å ikke gjøre det alt for nostalgisk, jo, at det er en story der i bånd. Det er jo det som vi snakker om, at det er Hollywood-filmer som er kommet etterpå med å lage sånne comeback-film og sånn. Det er alt for mye referanse til det tidligere og sånn. Men denne fungerer kanskje til og med om du ikke har sett Olsenmannen fra før, selv om du kanskje synes det er litt kjedelig film med masse gamle folk. Men da blir du positivt overrasket av å se forgjengeren i hvert fall. men av sånne callbacks som jeg savner da, det er som du nevnte, Torgeir, tidligere, Botsen. Ja. En eller annen referanse til Botsen anno 1998, det skulle jeg gjerne ha sett. Enig. Det hadde hatt sin plass i den filmen. Og ikke minst en biljakt. Altså, hadde du avsluttet filmen med en biljakt der du, altså tenk deg, skuespilleren hadde ikke trengt å kjøre bilene en gang. Du kunne hatt noen, sånn som de gjorde i de originale, med at, alle de gamle filmene, med at de har noen opptak der de har satt kamera på panseret, og de kjører bil og er litt villige i blikket, og resten er stuntkjøfører. Tenk så gøy det hadde vært å sette nesten 80 år gamle mennes i rask biljakt gjennom Oslo. Og like gærne bak rattet. Det hadde faktisk vært dritfett. Det er fantastisk å sette. Ja, det er enig. Det savner jeg. Det hadde fått en liten energibooster som ikke hadde kostet så mye for skuespilleren, tenker jeg. Nei, kanskje produksjonen, men for å tenke at de som sto bak gamle også var nærmest like gamle. Ja, det er sant. Nei, men utover det, jeg nevnte dette med locations. Jeg savner litt sånn bredde der. Jeg synes de holder seg litt sånn i bakgården til Nydalen og norsk TV og filmproduksjonen der. Kortreist. Veldig sånn kortreist, med forståelig siden de gamle, men litt mer krydderi og forseggjort het rundt locations. Litt mer Oslo. Litt mer Oslo skulle jeg gjerne hatt, men utenom det så blir denne filmen mer og mer fornøyelig for meg å se. Jeg synes også de kom veldig godt i land, og for min del så vokser den filmen, og den har vokst på meg. Jo oftere jeg ser den nå i ettertid, så synes jeg den er fantastisk god. Det er, som alle har sagt, et verdig punktum. Ja. Jeg gir den faktisk en syvere. Oi, oppå det! Så godt og så høyt setter jeg filmen. Ja, men det er ikke så langt ifra jeg heller skal. Jeg tror jeg setter den på en sekser på den. Ja, jeg tenker også en god runde sekser, altså. En fin avrunding ble det med Olsenbandens siste stikk. Og vet dere hva, Knut og Torgeir? Det er nesten 7 måneder siden vi kom med første episodene av fanbanden av denne podcasten. 31. mai kom første episode. Nå skriver vi 8. desember. Det har blitt mange episoder. Vi har gått innom alle filmene. Det har blitt noen ekstra episoder. Hvordan har det vært å gå gjennom filmserien som vi jo alle tre elsker så høyt? Det er jo ved et visst vemod. Nei, men det har vært gøy å analysere og liksom få ut den kunnskapen en sotte på rundt dokumentarprosjekt og bokprosjekt. Å kunne produsere og lage noe som har fått den responsen de har fått da. Vi er veldig glad for den responsen de har fått, og de som følger og kommenterer og sånn. Det er en veldig gøy reise å dele dette med du som lytter på. Og gøy for en siste gang å kunne se gjennom filmene før en liksom legger det på hylla. Jeg har vært veldig fan av Olsenmannen siden jeg var liten, og nå vil jeg liksom formidle en historie, og at det på en måte er et verdig punktum for på en måte interessen og dedikasjonen min til denne serien. Ja, jeg er enig med deg der, altså. Og så synes jeg det har vært gøy, og jeg synes jo Olsenbanden
som oftest har blitt snakket om som et fenomen, og det er jo riktig for så vidt. Men via den podcasten her så har vi liksom, vi har tid til hver eneste episode, eller hver eneste film da. Mm. Og de har fått liksom sin time, hvor vi bare konsentrerer oss om den filmen, om de menneskene som var i den filmen. Ja. Og det er veldig gøy, og så tror jeg at vi liksom har løst det på en veldig morsom måte for folk som kanskje nødvendigvis ikke, som har et helt neutralt forhold til Olsmannen. Altså de kan høre filmen igjen, og så kanskje, åja, den husker jeg, eller kanskje den må jeg se. Altså ja. Folk tror jeg tror dere lyttere, lett kan følge med på den podden da. Ja. I hvert fall det tilbakemeldingen vi har fått. Ja. Så jeg synes dette her vært en kjempefin reise. Ja, og så håper vi jo da, vi må jo si det, at selv om nå denne podcasten her er slutt, så satser vi jo på, og vi regner jo med det også, at filmen om Olsenbanden, de lever videre. De lever videre, men om fanmannen lever videre, det gjenstår jo å se. Ja, for nå så setter vi punktum. Vi får denne podcasten, fanbanden, takke for seg. Eller gjør vi egentlig det? 2 for B, 4. Vær så god. En mann i min stilling former seg det meste. Jeg kjenner den fryktelige verden av forbrytelser de er i ferd med å gli inn i. Du hørte en podcast fra fanbanden. Vil du vite mer om Olsenbanden og hva som skjer i jubileumsåret 2019? Følg oss på Instagram og Facebook.